How much wood would a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Det har vi en. Den gang da. Hei, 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 og velkommen til denne fantastiske historiske podcasten Den gang da. Jeg Henning Mortensen, med meg har jeg som vanlig Hans Rosvold Hontvedt og Jørgen Lie. Hei, hei. Velkommen, gutter. Hei, og takk for det. Går det bra? Ja. Ja, det godt å høre. I dag så skal vi ha et tema som jeg vet, Jørgen, du har gledet deg til. Det er vel egentlig du som har pushet dette fram. Jeg pushet tema, ja. Ja, og det er polarhistorie. Ah. Du har en egen særinteresse for det temaet, jeg har sett. Ja, og endelig et sted å snakke om det, for andre enn meg selv. Ja, polarhistorie er først og fremst utrolig mye gode historier, og mye sinnssyke historier om ganske... Ja, det er spennende ekspedisjoner som burde gått galt, ekspedisjoner som gikk galt, men som alle etterlater seg et spor av lærdom, da, kan vi si. Og det er godt å si, for jeg, akkurat på det temaet her så føler jeg at jeg har mye å lære. Okay. Der er det, jeg er ikke veldig belest når det gjelder polarhistorie. Jevnt over så er det ikke mye mer jeg kan lære, men akkurat polarhistorie har jeg en del å lære. Ja. Men før vi begynner med dagens tema, da må vi innom spalten om forladels... I dag er det meg, og det smerter meg. Altså, jeg vet ikke, det som er morsomt her, hvis folk hører på det her i rekkefølge, tallmessig, så skal vi nå beklage for noe som skjedde i episode 2, antikken. Ja, det er sant. Det er interessant. Og fordi det var den forrige vi spilte inn. Ikke tenk så mye på akkurat det. Men det som der skjedde var at det nærmest ble en litt opphetet diskusjon rundt konseptet ostrakisme i atenske demokratiet, der jeg vel... velva ut på og sa at det var en avstemningsmetode. Men det er mer presist enn som så. Ostrakisme er jo altså da en som jeg jo ble helt korrekt korrigert på, og som jeg dessverre kranglet på direkten her, er en avstemningsmetode man kun brukte når man skulle landsforvise mennesker man ikke ønsket i Aten lenger. Ja. Og det kommer jo fra det greske ordet ostrakon, som betyr potteskår, og man skrev da navnet på et sånt potteskår. Det andre som vi vel rota med, og der sa Jørgen først en ting, og så retta jeg på det, men så viser det seg at begge to har feil. Ja, vi var ganske vag, husker jeg. Ja, vi bomma med 1 til 2 år på dette her. Ja, det er greit. Og der var vi sa at Julius Caesar døde i 42 eller 43, han døde i 44, før vår tidsregning. Ja, han døde da 15. mars. Før vår tidsregning. Det er veldig presist. Ja. 15. mars før vår tidsregning. Ja. 15. mars, år 44 før vår tidsregning. Ja. 44. Så, julianske eller gregorianske... Nei, det er lurespørsmål. Hva er det? Ja. Ingen. Men uansett så er det da... Det er det altså avklart. Historien er lang og verden er stor, så det er lov å bomme på et par år noen ganger. Men det er viktig da at vi sier fra, det synes jeg. Så det er realt da, det er hans... Ja, jeg tar meg selv så tydelig at jeg ikke orker å ha sånt hengende over meg. Men da så drar vi over videre til dagens tema. Jeg nevnte så vidt at dette er så mye, det er ikke så mye jeg kan om akkurat polarhistorie. Jeg har selvfølgelig hørt om Nansen og Amundsen, som sikkert står ut som bautar her. Men kan ikke dere forklare meg litt, bare friske opp minnet mitt, hvem de var og hva de gjorde da? For det er kanskje de folk flest har hørt om også. Vi kan godt gjøre det. Men det kan være greit å si, det skal også sies at grunnen til at dette her er et relevant tema for Norge er jo at Norge utviklet seg i løpet av 1800-tallet til å bli en polar nasjon på et eller annet vis, gjennom ekspedisjoner, hvalfangst, selfangst, isbjørnfangst og så videre. Det har jeg fått med meg, at Norge er best i verden på å dra til kalde steder og bli der lenge. Ja, hele Norge er jo fundamentert på at noen på et eller annet tidspunkt dro til et kaldt sted og ble der. Norge, med andre ord. Men Norge er jo da det eneste landet i verden som eier områder i både Arktis og Antarktis. Altså Svalbard, Jan Mayen og så videre, og Dronning Maudland og så videre. Fortjener applaus, dette? Ja, gjør det ikke da. Ja, det er den øverste knappen. Er det applaus for Norge eller for Hans? Jeg vet ikke helt, det er en slags sånn Norge, nasjonalistisk øvelse. Norge er ikke for meg, fordi jeg... Ja, jeg må skru nå, ja. Okay, nei, du må ikke trykke 2 ganger, for da kommer en gang til. Vi kan også si at Norge har et landareal på 323 000 kvadratkilometer. Cirka. Pluss minus noe greier. Ja, det er med Svalbard er 380 etterhånd. Nå kommer jeg sikkert til å komme i omfladelsespalten neste gang. Men, ja.
Men dronning, altså 323.000 kvadratkilometer landareal, og så slenger på dronning Maudland i Antarktis, som er 2.700.000 kvadratkilometer, som gjør Norge til ganske svært. Ikke noe sammenlignet med Russlands 17.200.000 kvadratkilometer, men det er noe så. Dette er på en måte det som er resultatet av en ganske lang tradisjon med ja, ekspedisjoner, etter hvert ishavsimperialisme og så videre, der nordmenn har valfart da. Valfart til polare strøk i både nordlig og sydlig retning for å bedrive utforskning, jakt og fiske. Men for å dra deg til mitt opprinnelige spørsmål da, det er, Nansen og Amundsen. Nansen og Amundsen. Ja, vi kan jo starte med Nansen da. Han var jo ikke først på noen måte. Vi har jo noen som holdt på før det, men Nansen er jo en av de ja, det er virkelig store landsfader og senere FN-ambassadør, Folkeforbundet, forløperen for FN, nominert til fredspris, fikk fredsprisen. Ja, men det, dette var jo etter alt det han gjorde, fordi han var jo en typisk mann av sin tid, kunne veldig mye forskjellig. En håndverker, en utdannet fagmann, hadde skrevet doktorgrad i biologi, tror jeg, etter alt, og kunne bruke masse vitenskapelige instrumenter for måling av Og lagde instrumenter. Og det er på en måte for siden. Og i tillegg til det så var han jo en ganske standhaftig fyr med tro på seg selv, som hadde et spesielt ønske om å være der det var kaldt. Og mest kjent er han jo for to ekspedisjoner. Det første var Grønlands ekspedisjon i 1888. Der er det jo, allerede der er det et par røverhistorier om landsettinga. Det er gøy. Altså, det som skjer er jo at Nansen lar seg inspirere til å dra til Grønland, og legger i vei med et team. Altså planen er jo å krysse kontinentet Grønland, og se om de, man var usikker på om det var en øy blant annet. Ja. Det hadde man ikke utført litt senere, men ja, i hvert fall de skulle i land. Og det var det Astrup som senere fant ut at det var en øy? Det var Astrup sammen med Peary, tror jeg. Ja, Astrup og Peary. Men det er noen år senere. Hvis vi holder oss... Kan vi ikke bare se på karta? Se, ja. Det er godt poeng. Ja, ekte latter. Ja, den var ekte. Ja. Uansett. Nansen og teamet drar sydover? Vestover til Grønland. Nordvest, faktisk. Og blir da satt av... For de som ikke har vært på Grønland, så kan vi si at Grønland... Nå vet vi at det er en svær øy med en kyst som i vinterhalvåret er preget av mye is. De blir satt av på noe jækla svære isflak. For man kommer jo ikke inn til kysten. De kommer ikke inn til kysten, så de blir satt av på isen på en måte. Og planen er å da drive inn til kysten med den isen. Og da alt utstyret, alt folket og disse båtene sine da skulle drive inn. Ja, for man tok jo sjansen på at det skulle gå greit. Ja, men det gjorde jo ikke det, fordi de hadde ikke kalkulert riktig med havstrømmer, som fremdeles var utforskningsfasen. Og de drev feil retning Ut fra land. Og drev. Og hva de drev med mens de drev, det er jeg litt usikker på. Men de ble mer og mer stresset da, fordi de hadde jo en viss tidspress til å komme over øya i tide før vinteren virkelig slo inn. For når i vinterhalvåret så går det ikke an å komme seg tilbake til Danmark igjen eller Norge med båt. Så de drev lenger og lenger vekk. Etter hvert så snudde hele, og de begynte å drive andre veien. Og når de da endelig la ut på disse robåtene for å ro inn til kysten, så rodde de vel i 5 uker før de traff Grønlands kyst og kunne begynne å gå. Og da begynte de å, nå svetter de litt i skjegget, gutta, ikke sant? Men der kalkulerte de og koste seg litt, og Nansen hadde blant annet med, kjenner du den der primusen hans, han konstruerte en primus der han kunne bruke den, hva skal man si, varmen som primusen slipper ut på siden, til å smelte is med, sånn at du kunne gjøre to operasjoner på en gang, og da spare paraffin. Kjempegod oppfinnelse. Du kunne smelte vann, for vann var jo selvfølgelig essensielt, ja. Og det kunne du ikke drive og frakte med. Nei, så de hadde, men det skal sies at det er nok is i de områdene du dro. Men nå går de på ski over Grønland. Ja, det tar en god stund dette her. De jobber hele tiden mot klokka for å rekke skipet tilbake til Danmark. De kommer seg etter hvert ned på andre siden, og det er fryktelig dårlige forhold å gå i for øvrig. De sliter veldig på grunn av dårlig snø som er vanskelig å gå på og i det hele tatt. Når de kommer seg ned, så gjør Nansen noen oppdagelser. Det kan være verdt å nevne, fordi de får jo mer ut av dette her enn å bare ha gått. De oppdager blant annet at det er kaldt på Grønland. Det er kaldt på Grønland, og så finner de en del sand med fossiler og skjell i.
som forteller at på et helt annet tidspunkt har vært mer is oppe på Grønland, som har trykket landet nedover tidligere. Dette her var en form for, ja, om ikke bevis, så i hvert fall styrket teorien om at klima endrer seg, i motsetning til hva man innmellom trodde tidligere, at klima var mer eller mindre konstant. Men når man da endelig kom ned og kom fram til destinasjonen, som de for øvrig måtte endre underveis på grunn av noen dårlige forhold, så rakk de jo ikke den båten, selvfølgelig. Da måtte de overvintre på Grønland. Og fikk god hjelp av inuitene til å lære masse om antrekk og andre polare. Ja, det skulle vise seg å være viktig for Nansens polare ekspedisjoner senere. Det er jo sånne tilfelligheter som, ja, om det var tilfellig, jeg vet ikke. Altså, han var en åpen fyr, da, har jeg fått inntrykk av. Jeg kjente han jo ikke ettersom jeg er født da jeg er født, men han virker som han er i stand til å på en måte ta inn over seg kunnskaper i en tid hvor kanskje ikke urbefolkningen sto høyest i kurs. Nei, men det er et godt poeng, fordi han tok jo innover seg informasjon og lærdom fra folk som mange kanskje mente var mindre utviklet enn det. Men det er jo fra mitt perspektiv lurt, altså, hvordan skal du bli bedre på å være området hvor det er kaldt? Høre med de som bor der det er kaldt. When in Gotthob, du er still Gotthobbles. Yes. Ja, når de snakker om villmenn, så var det jo, de levde jo som villmenn, og det er nok lurt å leve på den måten hvis de først skal være der. Ja. Men han kommer tilbake og blir folkehelt, ikke sant? Ja, og ikke for siste gang. Skal vi hoppe rakt til fremme ekspedisjoner, eller så får vi liksom... Ja, for nå har han gått på Grønland, det er... Ja. Og lære seg masse, gå på ski, og... På flere gode norske ski, for det. Ja. Smørfri, eller? Ja, det var nok. Ja, det er mulig å bruke med kjære. Og... Smurt med kjære. Østbymix. Men uansett, det mange kanskje først og fremst forbinder med Nansen, det er jo Fram-ekspedisjonen, 1893-96. Og utgangspunktet for denne ekspedisjonen, det var at man skulle forsøke å nå Nordpolen. Det var jo en rekke ekspedisjoner som skulle. Og måten man hadde planlagt å gjøre det på, det var å kjøre skuta så langt opp som mulig, og la seg fryse fast, og så... Måte, hvis man har flaks, da, drive over Polen, for i Polen er det jo ikke noen landområder. Nei, men det, altså, nei. Det å drive over Polen, her kan man trekke inn i vitenskapelig bakgrunn nå, fordi ja. Det var en norsk geolog vel, som hadde begynt å stusse på en del drivved. I polare strøk så har jo urbefolkning alltid benyttet, og fangstfolk alltid benyttet seg av drivved til å bygge ting og så videre, men man har aldri helt visst hvor drivveden kom fra. Og så var vel den amerikanske ekspedisjonen Jeanette som hadde stranda i Nordpolområdet noen år tidligere. Man fant plutselig en del drivved så langt ned som, jeg tror det var, kan være sydlig Grønland. Ja. Og dette her ga den norske geologen en teori om at det er havstrømmer som går i den retningen vi nå vet at det går i. Nansen tenkte at dette her kan han for det første benytte seg, og for det andre kanskje prøve å bevise. Ja, og så... utrusteren av en ekspedisjon som er ment å ha mulighet til å vare ganske lenge. Man vet ikke hvor lang tid det tar. Og bare det å liksom fryse seg, da er du støkk i et halvt år eller 7-8 måneder før det er mulig å løsne av våpen igjen. I hvert fall, jeg husker ikke om det første eller andre vinteren der, så går det opp for Nansen at de klarer ikke å nå Polen ved å drive. Ja, dårlig erfaring med å drive han både Grønland, ja, og... Så ja, dårlig, var det, han prøvde igjen, men driften gikk dårlig, han gikk ikke riktig retning alltid. Og... Så for å på en måte gjøre et forsøk, da, som han sa også, gjøre et forsøk på nå Polen, så utruster han en hundekspedisjon sammen med da sin kompanjong Johansen, altså Hansen og Johansen. Nansen og Johansen. Hjalmar Johansen, ja. Ja, en annen harhaus som jo skal bli viktig i mange senere ekspedisjoner, blant annet med Amundsen. På det tidspunktet her, ung offiser vel? Og... Ja. Og jeg er mest fascinert av det som den første og fremste menneskelige her. Altså her utruster man en ekspedisjon som gjør et forsøk, og så, og man er på en måte i ødeland, man er ikke noe sted. Men det er man, ikke landjord der, det er viktig å huske. Ikke landjord, så det er is. Og så kjører de av gårde i hundeslede og forlater skuta, vet ikke om de kommer til å se dem igjen. Skuta har fortsatt folk i seg, og de vet ikke om de kommer tilbake. Skal sies at de ser dem igjen ganske kjapt, da, for de må vel starte en 2-3 ganger. Ja, de starter et par-tre ganger. Før de må snu og laste om. Og, ja, uansett. Og gjør et ganske heldig forsøk på nå Polen. Jeg husker ikke hvor langt nord de kom, men det kan være det samme. Uansett, er det ikke 80... Er det 80... Nå skal vi passe oss litt her, selvfølgelig. 86 ja. Eller noe. Ja. Uansett så kommer de frem til at de når ikke langt nok, burde møte mye skruis og... Det er jo skikkelig kjipt å gå der oppe. Herregud for føre. Ja,
Det, jeg vet ikke om det mulig å forestille seg. Nei, det jo ikke. Men de kjører bikkjer, og for de som glad i dyr, så ikke disse beretningene de lystigste, fordi bikkjer forbruksvare, og de spiser bikkjer, og de lar bikkjene spise hverandre, og de driver en rovdrift på de dyra som helt hinsides våre standard. Altså, de kjører dem til de dæver, eller til de, altså, til de så svake at de ikke til nytte, men skal og så sies, tar livet av dem. Hvis man leser Johansens skildringer, så får også inntrykk av at han synes det veldig trist når de må drepe disse dyra. Ja, altså, de liker jo ikke, de jo 100% avhengig av de dyra som har på en måte levd med dem så lenge, i flere år faktisk, som de har sittet fast her. Ja. Men på et tidspunkt da, så skjer det som ikke burde skje når man i polare strøk, eller uansett, da, man har hele tiden kontroll over hvor man fordi man har klokker, og så kan man måle horisonten og solhøyden, og dermed kan man finne ut hvor man men så glemmer de å stille klokkene sine. Mm. Og det jo ikke batterier, det jo greit, det har ikke har batterier i polare strøk, men hvis du glemmer å stille klokka, så vet du ikke hvor mye klokka og så det polar natt eller polar dag, så du har ikke noe konsept om hvor du lenger, og så roter de seg rett og slett bort, og så skjønner de på et tidspunkt da, at de klarer ikke å nå Svalbard, som var den opprinnelige planen, på vei tilbake igjen. Da. Og så finner de ut at de må overvintre. Og her det så snakk om en ekspedisjon som ikke ment å overvintre. Nei, de har ikke, ikke utstyr til det. Men da, hva gjør man da? Jo, man gjør som best man kan, og lager en liten hule av en svær tømmerstokk, og noe skinn, og noe ja, lærrett og huder, og de skyter sel og isbjørn og sånn, og så ligger de da inne i den hytta her i 9 måneder. Det vinteren, fordi vinteren er jæklig lang, polarnatta, 9 måneder. Og det, jeg lurer på om det er liksom 3 kvadratmeter og 1,60 under taket, og de har i utgangspunktet ikke mat nok, men de overlever ved å skyte isbjørn først og fremst, og det utrolig mye gode beretninger om at de frotser i blodpannekaker og elsker blodpannekaker, for det sånn deilig avveksling i kosten. Du kan se, for de går jo mer eller mindre i hi, akkurat som det man må gjøre. De kan ikke være ute, for det dritkaldt, og de kommer seg ikke fremover, så de ligger altså mer eller mindre under i sovepostene, i skinnfeller, under hverandre rundt dem, så i 9 jævla måneder. Ja, det har vært et merkelig liv, altså. Veldig merkelig liv, og det du leser om det kanskje der. Kanskje koselig en dag, men 9 måneder. Ja. Nei, og du leser om dette her, hvordan de sover store deler av døgnet, prøver å prate så litt som mulig, og du har i midten av rommet der primusen står, så får de omtrent temperaturen opp rundt 0 grader, men langt med veggene så det betraktelig kaldere. Ja, rundt 40 og 50 ja, og diverse. Og det her ikke ordentlig, altså. Ja, og så det selvfølgelig de gode historiene, fordi dagbøkene jo kilden vi har, og de skriver begge parallelle dagbøker. Og skildringene jo helt fantastiske, for de skrevet på en sånn utrolig nøktern måte, uten noe ekstra overdrivelser, snarere underdrivelser, som vi hadde det meget godt i hytten. Skal vi ta den om isbjørnen når den blir angripet? Ja. Johansen blir angripet av isbjørnen på et eller annet tidspunkt. Nansen driver og fikser en kano eller noe sånt, og den begynner å drive ut, og så hører han plutselig Johansen rope bak seg, Nansen, ta geværet! Og Nansen snur seg og ser at Johansen da ligger under en jævla svær isbjørn som driver og skal til å spise den. Og Nansen prøver å manøvrere både båten som, som driver av gårde og dette geværet. For de kan jo ikke slippe båten. Nei, for da jo det kan jo ikke det. Og hvorvidt de faktisk, du får ikke på den måten her, om det bare er skildringen, så sier i hvert fall dagbøkene at Johansen roper til Nansen, ja, nå må de skynde dem, eller så er det snart for sent, eller så går de ille, et eller annet sånt. Og de får i hvert fall skutt dette isbjørndyret, og Johansen overlever. Ja, og så må vi nevne selvfølgelig, etter at de har ligget i denne hytta i månedsvis, så er det julaften, og det må de jo feire på bunnhørlig vis. Og de vasker også. Og da har de på en måte et klesskift, og så skriver Nansen i sin dagbok at han tok på seg den andre trøya, og så vrengte han underbuksa da, for da hadde han liksom litt mer kontroll. Da var det var lykke da. Og så vasket han seg med en kvart kopp vann og følte seg meget bedre. Ja, følte seg som et nytt menneske. Nytt menneske, og da er det liksom. Og de brenner jo konstant primusen på isbjørnspekk, og de er sotete, og det er svart, og det er skjegg og laser, og klærne er bare hare som papir. Og Johansen skriver det, så det er disse klærne de ikke har hatt av seg på 2 år, ikke sant? Og nå har Johansen gjennomført julevaska i hytta deres, og skraper vegger og gulv for å rydde til jul. Ja, skraper vegger og gulv for fett og bein og kjøttrester og dritt.
Og så en siste historie fra Johansen, for han, de skriver hver sin dagbok, og han, det er jo rangordning her, og Nansen er den over i rang, og så skriver Johansen at Nansen på nyttårsaften da, har foreslått at nå synes jeg vi skal begynne at sige du til hverandre. Ja. Da er det altså, det er rang veldig tydelig da, sagt de da. Det er bare de to, de har ikke sett et menneske på et år, og det sier de og herr Nansen. Ja, dette har de gjort, det er dels over på oss i 9 måneder, og så begynner de å si du til hverandre på nyttårsaften. Ja, på tide da. Men vi må bare ta slutt nå, fordi etter en forferdelig ulykkesferd hvor båten i kajaken forsvinner for dem, og Nansen legger på svøm i 0 grader, og ja, i hvert fall de klarer seg, så hører de bikkjeglam i bakgrunnen, og så viser det seg at det er en britisk ekspedisjon da, som er... Skal si det at på det tidspunktet har de nådd land da. Ja, nådd land, Frans Josef Land. Og så møter de da en brite i bussen, og Nansen og Johansen ser jo ikke ut, men briten kjenner dem igjen, fordi de vet at de er på tur, og så sier den briten da, aren't you Nansen? Yes, I am, sier Nansen. Og så kommer de fram da til denne flotte britiske hytta med bibliotek, og får vaska seg og stelt seg, og så veier de seg, og så viser det seg da, etter å ha vært ute i 2 år, de har ikke gjort annet enn å spise isbjørn, så har da Nansen gått opp 6 kilo, og Johansen gått opp 11 kilo. Det er liksom, og så, på en måte, som en sånn nøktern beskrivning til selv, ja, vi har masse patroner igjen i rifla, vi kunne vært ute mye lenger. Ja, det hadde mer til overs. Ikke noe problem. Men så kommer de altså tilbake til Norge, og etter mye om og med en møte fram ekspedisjonen der, som helt sinnssyke tilfeldigheter, løsner fra isen omtrent samtidig og drar tilbake, ja. Sånn at de møtes omtrent samtidig i Norge. Ja, Tromsø er det ikke, og så er det sånn fantastisk singelsferd på veien nedover. Ja. Men, og de blir jo hyret som helter. Det man bør kunne spørre seg er hvor forsvarlig det er. Hvis det ikke hadde gått bra med verket enten fram eller med Nansen, så kan man jo problematisere hvor god avgjørelsen til Nansen var å forlate hele mannskapet sitt og legge av gårde på en sinnssyk ferd uten noen som helst får formening om hva som skjedde. Men det gikk bra, så da slipper vi å teoretisere rundt det. Johansen derimot gikk det ikke så bra med. Han skjøt seg noen år senere. Ja, det er en annen historie. Men ja, det er mye som må sies. Det var Nansen. Ja, det er en fantastisk historie. Amundsen, hvis vi fort inn på han. Han nådde Sydpolen i kappløp med Scott. Ja, det er liksom, et ugreit kappløp. Det er ikke det at jeg ikke har sansen for Amundsen, mer sansen for Nansen, skulle jeg til å si. Men Amundsen er jo mer, virker mer kalkulert i hodet mitt. Nansen er liksom den store vildbassen, og så er Amundsen han som er ute etter... mer ære kanskje. Jeg tror det. Jeg kjente jo ikke Amundsen heller, men den historien er på en måte, som jeg sier, fortalt annet sted, men det er en fantastisk spennende beretning det også da, med kappløpet mot Scott i 1911-12. Det er hardt å ta det nå, for altså, de går vel ikke så bra med Scott. Nei, Scott går dårlig med Amundsen, han er jo dyktig. De planlegger ut det her til punkt og prikk, ikke sant? Legger ut forsyninger i flere runder og bor på Antarktis en vinter eller noe sånt først, og planlegger dette her, og legger ut forsyninger, og så når de da endelig begynner å gå, så har de da mulighet til å plukke opp disse forsyningene på vei til polpunktet, og på vei tilbake igjen. En fin historie når de nærmer seg polpunktet, Amundsen går ikke først, det er en annen kar som jeg ikke husker hva heter i farta. Han forteller at når han skjønte at de nå nærmet disse polpunktet, og det var bare noen få 100 meter igjen eller noe sånt, så late han som at bikkja hans, lederhunden hans, ikke ville dra lenger, så han måtte stoppe, og Amundsen tok den igjen og spurte hva som skjer. Nei, hunden min vil ikke gå lenger, sånn. Og Amundsen sa, nei, det var rart, den har jo alltid villet tidligere. Ja, nei, det var veldig rart, veldig rart. Ok, Amundsen prøver da å få bikkja til å gå, og da går Amundsen først for å få hunden til å følge etter ham. Og på den måten så lurer altså denne karen Amundsen til å komme først til polpunktet. Det er som å la et barn vinne i Kina-sjakk, liksom. Det er juksekabal. Ja, ja. Det er greit at du kan vinne, så Amundsen sikkert, uten å noen gang få vite det, var først til polpunktet fordi en av de andre på ekspedisjonen lot den gjøre det. Det var jo snilt, da. Ja, og så er det Scott på andre siden, som jo er den britiske store helten, og han, mens Amundsen bruker bikkjer, så er Scott opptatt av motorsleder i Fremskrittets ånd, og ponny fra Sibir, som ikke fungerer noe særlig. De er opptatt av å dra, altså manhauling, de drar kjelkene selv, og pådrar seg sjøbuk og for dårlig kost og et sinnssykt slit. Og det kommer fram da. De kommer fram og finner brevet fra Amundsen som har lagt igjen til Scott for å fortelle at den har vært først, og så drar de tilbake. Ikke bare, det skal sies at det brevet, der har jo også Amundsen lagt igjen et brev til kongen, som han ber Scott om å ta med tilbake og levere til den norske kongen. Så han lar Scott rett og slett bare føre post for den. Det er dårlig gjort.
Altså, på tilbakeveien så møter de rett og slett store hindringer i Scott og går saktere og saktere, som gjør at de ikke når sin egen depor og dæver 18 kilometer sånn, fra et av depoene. Ja, de slår opp et telt, og de innser at dette her er ikke noe å gjøre. De går inn og venter på å dø, egentlig, så de legger seg der. Alle ble funnet i samme teltet. Ja. Det er litt trist, da. Men det lages en veldig film trist om dette, tror jeg. Ja. Kommer ut jeg tror det, neste år. Det er sånn, hvorfor har man ikke gjort dette før? Ja, for det er kjempehistorier å lage filmen. Mm. Men det er altså Hansen Amundsen. Er det noen flere som er verdt å nevne? For disse har jeg på en måte hørt om, ja, de spillet, men er det noen andre som... Otto Sverdrup kan jo nevnes. Han er med Nansen på Ski over Grønland og er kaptein på Fram. Han er en sabla kapabel type. Han gjennomfører også Fram 2-ekspedisjonen, der han drar opp til nordlige deler av Grønland og Kanada, oppdager 150 000 kvadratkilometer nytt land. Han er en av de, han er den i Norge, om ikke i verden, som har oppdaget mest land, størst landområder. Også, altså det er mange navn å ta fram her, men det som er gøy, jeg trekker fram de som ingen har hørt om, altså som likevel har gjort sinnssyke ting. Jeg har en nordmann som jeg har lyst til å nevne, som heter Pål Bjørvik. Og han var på en måte aldri noen ekspedisjonsleder, men han var med på veldig mange ekspedisjoner som polarekspert, da ble han etter hvert. Blant annet var han med en amerikaner som heter Walter Wellman på flere ekspedisjoner, 5 i alt, uten å nå Nordpolen på noen av dem. Men en av dem var kanskje det man husker best, fordi han blir nødt til å overnatte, de skal anlegge et depot, alle det liksom Amundsen og Scott gjorde for å nå nærmere Polen på et senere tidspunkt, og er sammen en udugelig nestkommanderer som heter Baldwin, som spiser av provianten uten at de andre skal legge merke til det, og tar det varmeste stedet i hytta, og mens de to nordmennene som er under i rang da stadig blir neglisjert og hakka på han Baldwin. Og så kommer det i hvert fall til stykket at noen må overvintre, som heter, eller i hvert fall være i dette depoet et par måneder for å vente på resten av ekspedisjonen, og da drar Baldwin tilbake mens de to nordmennene blir igjen. Og så går det 4 dager, og så blir Berntsen, den andre nordmannen, han blir kjempesjuk. Store mavesmerter, klarer ikke å ta til seg føde, bare blod i avføringen, og alt er bare krise, og dør etter 4 dager. Og ber som sitt siste ønske om at han ikke skal bli begravd, fordi det er polare forhold, og han vil bare bli sannsynligvis isbjørnføde. Så da ender da Bjørvik da med opp med å ha denne fyren ved siden av seg i soveposen i 55 dager til sammen. Død mann, helt alene, sånne grusomme historier hvor han går bare ut av, går frem og tilbake for å ha noe å gjøre, ha ikke noe å gjøre, mens han fyren ligger inne og venter på den. Da. Og så kommer da ekspedisjonslederen til hytta da, etter 55 døgn og møter en Bjørvik som ikke har sett folk annet enn han døde fyren da, i 50 dager, 55 dager, og så og så er han til synlatende veldig oppegående, veldig opptatt av sin sjef da. Ja, vil du ha kaffe? Og, ja, hvor er Berntsen? Nei, han er død. Ja, hvor er han begravet? Nei, han er ikke begravet, han ligger ved siden av meg i posen. Det er sykt. Og dette er jo en ekspedisjon, og i en annen historie så er han med i Antarktis på en tysk ledet ekspedisjon, hvor kapteinen har syfilis og blir gæren og dør, og de blir satt i land på et isflak som sprekker opp, og ja... Og klarer liksom aldri å nå målene sine. Og i tillegg til dette da, så er da Bjørvik, han er jo far til 6 sønner. 4 av dem mister livet i polare ekspedisjoner av forskjellig slag. Ja, men likevel så fortsetter han. Men han, ja, ikke sant, den der er fascinert, ja. At man bare, ja, og sånn er livet, og litt sånn holdningen, i hvert fall det man skriver. Ja, fordi dette er jo det som jeg forundrer meg over, dette er altså, jeg blir nervøs bare jeg skal ut i skogen uten mobil. Du er jo ute på, dette er før GPS og mulighet å ringe nødsentraler. Og ja, og en ting er jo at hvis du hadde kunnet ringe, så hadde ikke klart, folk klart å redde deg heller, fordi du er i Antarktis eller Nordpol. Folk vet jo hvor du er. Du er jo overlatt helt til deg selv og din egen skjebne, og da er jo et naturlig spørsmål, hvorfor i pokker skal de ut og fryse på disse områdene? Altså, kan du svare på den? Nå har jo vi pratet med. Hva tenker du? Nei, jeg sliter litt med å forstå det. Altså, det er jo en slags eventyrlyst kanskje som ligger latent her for den individuelle, men det handler jo litt om nasjonsbygging. Ja, noe handler om nasjonsbygging. Skal sies at som Norge, som det er ikke bare nordmenn som gjør dette, men nordmenn får det gjennomgående bedre til. Da. Ikke sant? Tradisjonen, norske tradisjonen i hvert fall for polturer og polturer. Tur på Polen, ja, det var dere Nordpolen.
For Pol, ja, Polferder var jo, kan vi spore tilbake til Ottar og greier, ikke sant, som er opphavet til navnet Norge i vikingtida og i det hele tatt. Og som, men når du måtte, fra ja, 1600-tallet fremover, så er jo norske folk som drar på selfangsturer til stadig nye områder, ikke sant? Og så utover 1800-tallet så blir det et større behov, både for ressursene og ikke minst for oppdagelsene. Og da kan vi trekke inn det nasjonale. Ikke sant? De som kommer tilbake blir jo helter, og det her gir jo selvfølgelig mersmak i en tid der Norge i utgangspunktet prøver å bygge en egen nasjon etter frigjøringen fra Danmark i 1814 og i en union med Sverige som stadig går mot et kjørere og kjørere punkt, så er det behov for å sørge for de nasjonale heltene, og Norge blir en ganske viktig internasjonal aktør i polområdespørsmål. Ja, og anerkjent. Det er forskning bak dette her. Hadde svenskene noen gode... Han er finsk, men bodde i Sverige, så det blir det finne veldig sur på. Hvis man beklager finnene. Så det blir overforladet svensk. Men du har jo han... Lindstrøm, ballongfareren. Nei, Bifola Lindstrøm. Nei, han ballong André. Ballongferd André, og han går det jo ikke så veldig bra med da. Han kan jo folk titte opp i selv. Han var ikke døpt ballongferd André altså. Nei, men han skulle til Polen med ballong, og det går jo ikke bra. Arne Bendiksen skrev en låt om han. Jeg vil ha en ballong, ja. Det var André eksplosjonen, ja. Nei, men ja. Jeg har en røverhistorie til, men det ene er jo ikke norsk. Vi rekker en litt. Det er Shackleton. Fordi altså, nordmenn er jo veldig glad i å snakke om sine egne polarhelter, men det finnes jo en og annen da, som har gjort noe utenom nordmennene ved siden av Scott, som vi ikke fikk det til. Så er det jo kanskje en av mine personlige favoritter, Ernest Shackleton, nesten bare på grunn av at fordi han har så tøft navn. Altså Shackleton. Ja, Shackleton. Shackleton, Ernest Shackleton. Og han var en av de, både før og etter Scott. Scott der var jo 1912. Shackleton var på en måte både før og etter. Og han var kjent som en rimelig eksentrisk fyr, blant annet i intervjurundene hvor han søkte etter folk som ikke nødvendigvis hadde gode egenskaper, men de skulle være litt sånn typer da, så han... Karakterer. Ja, de ble bedt om å... Man sjekket temperamentet, en ble spurt om å synge, og liksom... Litt sånn Arle, hva heter han? Jarle Anne, ja. Og jeg ser for meg at det er mulig, altså det er greit å le av det, men jeg tenker at noe av det er... Også knyttet til moral, tenker jeg, at man skal ha noen typer på en sånn ekspedisjon når man ikke ser folk. Mm. Flere som tenkte litt sånn i utvelgelseprosessen. Men han har gjort mye, men han huskes kanskje best for en redningsaksjon, hvor han drar ut fra en øygruppe som heter Sør-Georgia, hvor det blir drevet valfangst der da, fra første halvdel eller 1900-tallet. Og fryser fast i isen, og de finner ut at skuta kommer til å gå ned, og det gjør den også. Og så slår de leir på isen utenfor der hvor båten etter hvert synker, og lurer på hvordan de skal komme seg til land igjen. Dette er syd? Ja, Antarktis. Dette er 1915, altså etter Amundsen. Mm, mm. Og der er de 4 måneder på dette isflaket, og funderer på hvor de skal dra. Kanskje en øy i denne retningen. Ja, dit er det 1000 kilometer. Der er det 800 kilometer. Finner ut at de skal forsøke å nå Elephant Island, eller Elefantøya, som er en øy sør for Argentina. Og etter 5 dager i åpen båt, for de har da livbåten etter den svære båten, så når de Elephant Island. Kommer dit, får blåst og jævlig øy, uten beskyttelse og is, og den antarktiske vinteren er i ferd med å komme, så finner de ut at nei, vi må til altså, bemannet eller bosatte strøk. Og på det tidspunktet her så er det 1300 kilometer til Sør-Georgia, altså 130 mil, det er omtrent avstanden Oslo-Bodø. Og da finner de ut at vi må forsøke å nå den, fordi det er et område hvor ingen skipsleier har trafikk. Det er ingen som vet hvor de er, for de er ute av kurs, og de kommer ikke til å bli redda. Og da utstyrer de da den ene lettbåten da, på 22 fot eller sånn, og så skal de da ro og seile denne distansen. Og så tar de med seg mat for 4 uker, fordi som Shackleton tenker selv, hvis det tar mer enn 4 uker, så er vi dev uansett. Så da bare la vi være. Det er så pragmatisk og fint. Ja. Og når da, mot alle odds, denne Sør-Georgia-øya, og den dagen de kommer frem, så er det natt. Så venter de til det blir dag for å liksom gjøre landsetningen bedre, og da blir det orkan. Så de bruker 9 timer på å buksere båten inn til Sør-Georgia,
finner ut at de på motsatt side av øya i sammenlignet med bosetningen, må da gå på tvers over øya for å nå folk, og de jo i forferdelig forfatning. Men klarer det, og bare 3-4 dager etterpå så utstetter de da den neste ekspedisjonen som skal kjøre tilbake til Elfenbenskysten, for der resten av mannskapet, fordi alle fikk ikke plass i letbåten, så da kjører de da tilbake igjen med en annen båt, og det tar 4 måneder før de når øya, fordi de må innom Argentina og finne isbrytere og det, ja. Og alle blir redda. Absolutt alle blir redda. Ingen dør, og ingen blir igjen. Ja, så liksom... Ja. Da tror jeg faktisk vi må ende Polarhistorien på den litt synd, lykkelige synd, for dette her veldig gøy ja, ja, Jeg kan be folk om å lese seg på C.A. Larsen ja. I tillegg, norsk kaptein ja. Du har en ting til, Hans. Ja, jeg har en ting til. Ja, dagens ord ja. Må vi innom. Ja, og det, denne gangen skal du ikke kjøre par ganger tidligere introen din med lyden? Jo da, jeg skal gjøre det. Denne gangen så er det noe som passer seg veldig godt for tema. Det inuittisk ord dette her. Hvorvidt Nansen ble, ja, det kan faktisk enda bli brukt mens folk satt og ventet på Nansen fordi ordet Nei, faen, unnskyld. Skal vi se Vi vet ikke om det morsomt eller noe det var riktig, det var feil til knapp Det ble ikke Nei, vent da Nei. Skal vi se Hans, det noe ja, ja. Der ja Intsuarpok Det frustrasjon ved å vente på noen du skal møte Og den frustrasjonen kjenner vi alle på Og jeg vil tro at en del av grønlenderne kanskje som Ikke at de visste at Nansen var på vei Men hvis man ventet på Nansen, Amundsen, Larsen Nordenskjøll, Bjørvig eller whatever Så ventet man lenge Og den frustrasjonen må ha vært formidabel den var, Og det kanskje noen som føler på den nå For vi har et møte som begynner nå om Få strakser som vi må på Redaksjonsmøte Så takk for Jeg har oppfylt min formål med dagen Eller mitt mål med dagen Det er å lære masse Og det har jeg gjort Takk for mange gode historier Jeg føler jeg kan mer om polarhistorie nå enn jeg kunne før Skulle vi kalt episoden polarhistorier For at bra polarhistorier ja. Så håper jeg lytterne føler det samme Så jeg takk for i dag Takk for i dag, det var veldig hyggelig Ses vi vel snart igjen Det håper jeg Eller høres Eller høres ja. Ha det Den gang da.